Da går vi til sak nummer 6. Det er årshjulet for 2012. Denne redegjør for de politiske prosesser knyttet til arbeidet med handlingsprogram og kommuneplanen spesielt. Og her ser man jo at det er lagt opp til en tett samhandling mellom det politiske og det administrative, men også, som vi er veldig opptatt av, en utstrakt involvering og deltakelse fra samfunnsaktører for øvrig. Vi har en enstemmig innstilling fra formannskapet som fremkommer her i saken på side 41, og der er det lagt inn da noen endrede datoer på det som gjelder frist for spørsmål og frist for svar, og frist for innsendelse av endringsforslag, så man skal få litt bedre tid på den politiske prosessen i sluttfasen. Er det noen som ønsker ordet til saken? Det er det da ikke. Onarheim, vær så god. Ordfører, dette er en sak som det er veldig lett for kommunestyrets representanter å se på den og si at ja, den er vi sikkert enige i, det er sikkert et godt arbeid, og så går man videre. Når jeg likevel tar ordet, ordfører, så er det fordi at vi skal ikke glemme at det ligger et enormt og godt arbeid bak dette årshjulet, og det gir oss store muligheter til hele tiden å forberede oss på hvilke saker som kommer, og hvordan vi skal forberede politisk diskusjon før vi kommer dit. Så jeg synes det er veldig mange ting her som er veldig vesentlig å ta med seg. Jeg skal ikke forlenge mye, men jeg skal nevne noen punkter. For det første, dette som ble sagt først, at formannskapet gjorde en endring i dette, nettopp fordi vi politikere skal få mulighet til å få litt tid i denne handlingsprosess-saken, så ikke liksom bordet fanger ved at man ikke kommer til snakk. En veldig viktig, og at vi får det frem. Det andre som er viktig her, det er jo at vi hele tiden sørger for å ha fokus på de riktige tingene. Og det også når man går igjennom punkt for punkt og punkt her, så er det altså, det viser at rådmannen og hans stab er veldig opptatt av å få en systematikk i den oppfølgingen. Det skal vi også være veldig fornøyd med, fordi det er veldig viktig for at vi skal kunne ta de riktige beslutningene, og at rådmannen også hele tiden vet når de forskjellige sakene skal fremlegges. Man får en orden i systemet, som jeg tror er veldig viktig. Så ordfører, jeg tok bare ordet for liksom å si at dette er et godt stykke arbeid. Det er en stor hjelp for administrasjonen, og det er en stor hjelp for oss politikere å ha et sånt årshjul, så vi vet hva vi har forholdt oss til. Ja, takk skal du ha. Da var det Vevatnet. Ordfører, når representanten Onarheim tok tak i den saken, så tenkte jeg, kan jeg også si det jeg hadde tenkt å si, men og det er at jeg synes også det er et bra årshjul, og vi har jo vært med og ønsket oss det, noen av oss, i mange år, så det er også en forsovet veldig klar bestilling fra det politiske. Sånn som jeg leser årshjulet, så er det på en måte et årshjul over den veldige, på en måte, politisk styrte prosessen, altså der hvor det er et utvalg som er inne i bildet. Og det synes jeg er veldig bra, men samtidig så har jeg også tenkt på at vi som kommune har mange sentrale samhandlingsaktører som også kommer inn i noen av de viktige prosessene, som også kunne vært noen gang greit og vært linket opp imot et eller annet type årshjul. Nå kommer ikke jeg med et forslag om at vi skal gjøre det, men vi vil ha så tanken, for at for eksempel dynamikken med Vestregionen, for eksempel. Klart at vi har flere planer som vi skal uttales om i planprosesser, som har betydning for vår egen saksbehandling. Så jeg vil på en måte bare til rådmann kanskje kommentere det, om vi i fremtiden bør knytte en del andre aktører inn, slik at vi ser når de kommer inn i vårt viktige årshjul. Takk. Takk skal du ha. Jeg gjør oppmerksom på at vi har jo begynt med det nytt av i fjor, nemlig å ha faste møter med fellesråd og velforbund. Vi har fått eierstyringsdag, og dialogmøter med brukerrådene har vi også hatt en stund, og det er vel noe av det representanten Vevatn er inne på, så det ligger jo inne i årshjulet. I tillegg så er det... Ja, og Vestregionen, Abom. Ja. Planstrategien, men ikke på handlingsprogrammet. Men vi kan komme tilbake til det, men det skal åpenbart ivaretas.
Ja, det vi enige. Da går vi til vedtaket. Det innstilt med da noen endringer på dator fra formannskapet. Ingen som går imot den innstillingen. Det enstemmig.